kunne fortelle meg ut på likens fellesnemnda. Det er noe dere satt på dagsorden. Da blir det ro. Det blir ro, i alle fall ro, mer ro i rekkene fra i Harstad. Det fortere det de spørsmålene kommer på dagsorden og får dem avklart. Så det er greit. Det er viktig med dialog og løsninger og det beste for utbyggeren, men da er det viktig å få sjekket ut det, altså slapp å sitte her og diskutere gang på gang på gang. Så jeg utfordrer igjen dem som sitter i fellesnemnda, neste gang det er fellesnemndemøte, få det på dagsorden, si det er viktig for innbyggerne å få det her avklart, og så gjør det den jobben, og så er vi ferdig. Da får vi svar. Takk. Trøndelagsregionens nye fylkesrådmann og assistende fylkesmann var til stede i fellesnemndsmøtet. Det var veldig understreket utfordringene rundt fylkesbygget. Det håper jeg flere kan bekrefte av dem som sitter i fellesnemnda fra Harstad. Kommunestyret i Harstad kan enes om at dette er en viktig sak, og at vi nå kan ta med og forinne i fellesnemnda, og så sier vi at det skal vi jobbe for, og så får vi et svar. Det kan ikke være vanskelig, men det kan gjøre litt behemme for å få kommunestyret sammen ved å spørre om de kan gjøre jobben for oss på Harstad. Jeg er stort skitt enig til Jørgen Kristian Nergård sa her, og jeg begriper ikke da hvis vi er så skråsikre ute på den møten vi har, at vi ikke er nødt til å få til folkemøt. For jeg vil i hvert fall møte hver dag ordfører fra innbyggerne har seg, spesielt fra foreldre og unge som nå skal søke sin tidligere om et år eller to. Kan vi søke på ting og surre fra Kristiansen? Det kan vi ikke. Det må vi snart få svar på, for at vi vil fortelle unge våre om de kan det eller ikke. Og det er spesielt for eldre, så det er mye tilsluttet. Altså, ungene har kjølet mye sammen med kulturskolen i Sørdala, og er med opptre på mange forskjellige måter, og er kjent med noen av det. Og ønsker når de skal gå videregående og søke forkrensvis på Solfold. Og det har vi at de er kjent. Og da begriper vi ikke at det ikke er nødt til å få til et folkemøte når de er så stråsikre på at det er. For at
Altså at den møtte assisterende fylkesmann og fylkesrådmann. Men jeg vil se den dagen, det skal være fylkesting, og det skal begynne å prioritere. Trøndere, hvor mye det skal bli lagt på oss. Det skal bli, og snakker vi om øre og ikke om kroner. Så hva for ordfører går ikke på om? Snarest mulig, på bakgrunn av det vi nå er så skråsikker på. Få til folkemøte. Det er foreldre som er klar, klar beskjed, både når det gjelder bussen, og når det gjelder videregående skole. Og så er jo jeg klar over at det er mye ting som jeg blir stilt spørsmål på, som vi ikke kan få avklart innenfor det rimelig kort tid. Men flere ting som tar, det er folket opptikker på. Ordfører, og det er mange som kommer mot meg og sier at vi stemte for henne. Og har vi visst det at vi ikke fikk være med og uttale oss om hva regionen vi skulle til her, da har vi kommet til å stemme annerledes. Ja, ordfører, jeg opplever ikke at uttalen er skråsikkert. Den har referert til klare tilbakemeldinger som har fått, men derimot så opplever man ikke det skråsikkert. Det er noe i det rådte her. Og jeg fastteller at her er vi, og jeg håper vi kan være enige vi, og at vi finner dekning for å melde det også på vegne av fylkespolitikere, de er ute etter å finne lesninger for innbyggerne sine. Og så lurer jeg på hvilket slags grunnlag en slags avklaring på eksempelvis bussen kan komme. Jeg har fælt med saken der siden Møre og Romsdal fylke vedtok, det var det første som skjedde nå, så jeg kan være oppe her, innen det første året, og legge ned bussruta gjennom kommunen vår, uten at kommunen var tett. Jeg påtalet det, hvilket egentlig bare tørt til at saksbehandleren gikk i Brangås. Det var det jeg opptalt med å påtale. Så ventet vi opp år på at det nå er etablert en prøveordning. Det skulle testes på om det hele var noe sats på. Da vil jeg minne dere om det, at en erverdig tidligere salig nå da, Farsabyen, sa en gang at det blir omtrent så pansatt et renspår. Ja. Og det å tro at han får høye sten, som jeg skriver i svaret, avklaringen for evigheten i fylkeskommunalt tjenestetilbud, det er en illusjon. De står til fylkestinget, uansett hva vei vi snur oss, vet han og andre. Det er mange eksempler på det. Det prøver jeg å skrive i svaret, som jeg da skjønner ikke når helt hen. Det må jeg leve med. Men referatet som Tove Karin viser til sier noe om at vi er i gang med en dialog, har fått positive signal. Ja, det haster. Jeg tror det finnes overgangsordninger som gjør at noen slipper opp fra skole til skole. Nå begynner jeg på et studiemøte nå. Ender vi ut med stær valgfrihet, så er det en bonus. Vi har møtt fylkesgrenser på andre siden av Finnmark med begrensninger i mulighet til å søke nordover. Jeg har selv opplevd det. Så langt tilbake. Og dette handler om en ganske lang vei fram til å finne svar på flere spørsmål. Og det er politisk bestemt mye av det, også bussruta. Takk. Det handler ikke om god ung kanyl, men hva det er praktisk mulig å gjennomføre. Og hvis noen mørelinjen kjører over kjøkkesgrensen til Tømmelag, da er spørsmålet kalles vi leser DMK og togstigen. Må det være buss mottatt fra ATB, som da har kondisjon til Tømmelag, hen får mørelinjen lov til å konkurrere med ATB på linja Hemne Tømmelag. Så kan vi lære en ting, men hva det går inn og får til, er det praktisk det jeg har tegnet. Takk. Ja, da har ingen flere tegnet seg. Da viser jeg et mer svar på interpellasjon. Vi er ikke motert over forslaget.
vi se at det gjort. Det virker særlig som også at vi ikke tjener oss signaler, hvis du bare mangler. Vi representerer kommunen din, om vi fem sammen, eller vi fem sammen. Du rådmann, som ofte i dialog med prosjektledere, eller vil bidra til at vi kommuniserer etter frøkkelet, motholdboligen, i forhold til avklaringen på bygget av fylket. Da satte strek for behandling av interpellasjon, slik som svaret ligger. Det blir protokollert. Så det den andre interpellasjonen da, som jeg har et forberedt svar på. Skriftlig, ja. Det også Einar Olberg som har fremmet deg, vær så god, Einar. Altså han Svein Jonny foran. Ja. Harstad kommune har vist seg inngått en avtale om kjøp og tjenester til henne kommune. Her at assisterende rådmann, Svein Jonny Forhen, går inn som skolefaglig ansvarlig i kjøpet din stilling. Hvorfor ikke stillingen utlyst? Hva er det den skal ha til han? Hva er stor er dagens funksjon, så da blir jeg erstattet? Og er 20% stilling nok? Og da har jeg... För så långt sen man säger alltså det här där bud på indelningsavtalet igen. Igen så värre ju längst så är det mest ligg nedast ner och läsa inte efter bäst läsningarna. Förslag till rättak, funktionen som skolefaglig ansvarig utlyses. Tack. Svaret med det som følger. Harstad kommune har plikt og skolefaglig kompetanse i kommuneadministrasjon over skolenivået. Jamfør opplæringsloven sparer 13.1. I forbindelse med behov for økt ressurs innen personal ble det gjort flere vurderinger om hvordan den skolefaglige kompetansen skulle ivaretas. Sammenhengen der at den som nå da har personalansvar i kommunen, tidligere var også skolefaglig ansvarlig. Den lesningen var ikke lenger ønsket eller kjørbar. Så går jeg over på det jeg skrev igjen. Flere løsninger av våre vurderer og fortløpende vært drøftet i formannskapet flere ganger med aksept og kjøp av tjeneste hos henne kommune. Det er i utgangspunktet ikke en egen stilling, men en funksjon som må ivaretas. Funksjon i hermetegnsstillingen da, fikk interpellanten benevne det, har ikke vært utlyst eller lyst ut, og tjenestekjøp hos andre kommuner synes å være den beste løsningen i den fasen vi nå er i med kommunesammenslåing. Opplæringsloven sier heller ikke noe om hvor stor del av en stillingsløp funksjon skal utgjøre, og praksisen er svært ulik blant kommuner. Ellers viser ordfører til rådmannsdelegering i punkt 5.10 og 5.12, man har rådmann har håndtert dette både i samsvar med delegeringsreglementet og tilbakemeldinger til formannskapet. Og det får ikke bemerket bare da, at fatter vi vedtak om å lyse ut stillinger, så vil det si at vi fraviker delegeringsreglementet vår. Takk. Hei, det er noe. Ordfører, det er flere stillinger i Harstad som nå da er utlyst, ikke utlyst, og jeg skjønner ikke hva feil. Hvis det er brukt delegeringsreglementet og ikke ha... nå har vi ikke hatt skolefaglig ansvarlig i funksjonivet i lang tid, for ut til sykdom, og nå skjer jo belastninger på skolen. Rektoren søker til strengt flere stillinger, sier hun. Blant annet på ting som da sannsynligvis vil bli dekt en skolefaglig ansvarlig. Så at behovet er der, det er helt tydelig, og kaffer det her ikke skjedd tidligere. Jeg fikk helt til svar på hva mange prosent en i stillingen er i dag, eller den funksjonen er i dag.
det her et interkommunalt samarbeid? Det spørsmålet. Jeg kan ikke komme på noen andre funksjoner som vi leier inn eksterne til hjelp, kanskje det? Ja, neste spørsmål er, hvorfor ikke dette gjort på vanlig vis? Har ikke folk kompetent folk i Harsha? Trenger ikke folk som skatter og bor i Harsha? Igjen, jeg skjønner ikke hvorfor dette gjort på dette viset. Og en 20% stigling, det vil si en dag, fra en som bor på henne, må kjøre hit, bruke en time hver dag, hver dag, unnskyld, to timer hver dag. Og da skal ha et samarbeid tett med rektor og med administrasjonen. Jeg kan ikke se at dette hverken formålskjennende, eller økonomisk fornuftig, eller en god løsning for å ta syn. Takk. Rådmann, du leder ordet. Jeg avslår. Ordfører, jeg skjønner jo at spørsmålstiller har inngående kunnskap om hva denne skolefaglet skal gjøre på, og hvordan det vil innvikle på skolen. For det første, vi har hatt skolefaglig ansvar, og vi har det i dag også. Men det en funksjon som tidligere ligger på personal. Og helt siden jeg startet, så vi arbeidet for å få utvidet den personalressursen. Fordi at den var opprinnelig ikke ned til halv stilling, og det synes urimelig med de behovene vi har. Og personaltjenesten er viktig i en kommune. Det er viktig for enhetslederen nå, fordi at da kan de få mer og bedre veiledning enn hva de har fått i dag. Så det var gjort forsøk på ulike løsninger på hvordan vi skal gjøre dette her. Jo, vi har mye kompetent folk i Harsha kommune. Men dette skal altså være noen over, så ligger leddet over skolen, og så skal man skolefaglig bakgrunn. Da kan du ta en runde rundt på huset her, og så kan du se at det to stykker som har den bakgrunn. Det hun som har den rollen i dag, og det vi har gjort mange vurderinger for kallelsen vi skal lese det her, og har prøvd ut forskjellige. Det var hun som skolefaglig ansvarlig, har personal, har voksenopplæring, har det sammen hopet i en stilling. Og kan vanskelig si at akkurat så mye var det ene og så mye det andre. Vi så i hvert fall at de siste årene har det fryktelig mye voksenopplæring og kjøle litt personal og enda mindre skolefag. Vi lovpålagt å ha denne funksjonen. Det var vurdert i ten at vi skulle prøve å plukke ut noen oppgaver på andre i egen organisasjon, og så legger vi at det det som handler om rapportering, oppfølging og ferdigskoling. Og så har vi hatt et langvarig sykefravær som vanskeliggjort det innom meg. Så var det noe lagt på meg på det rapporteringsansvaret. Hun som har personalansvar tilbake og er skolefaglig ansvarlig og skal ferdig. Vi ønsker mer personalressurs og synes det viktig. Da kunne sagt at nei, men det er det bare er. Men jeg ser at det her ikke noen skal ta klipp på. Det er viktig med tett oppferding på skolen. Vi har ikke spredt noen oppgaver på rektor i denne forbindelse. Altså det eneste rektor har fått, det å skrive enkeltvedtak, og det noe rektor bør gjøre all vei. Det rektor som kjenner sin egen skole, som sitter på budsjettansvaret, og som bør skrive vedtak, og ikke en skolefaglig ansvar, og det er også det skjer i barnehagen, og det vanlig å gjøre slik. Men fordi at vi mener at dette viktig, da, så må man se på hva andre lesninger har. Jo, jeg kunne lyst ut av 20% stilling, så får du noen til å være her i 20%. Hva er hensikten? Det skjer ikke. Hva er det som er i hemmene? Er det mulig å kjøpe det tjeneste der? Fordi at vi vet at vi skal inn i en ny kommune med henne. Da får vi en som allerede er godt kjent med arbeidsoppgaven.
som allerede godt kjent med de skolene som i Hemne, og som allerede kan begynne på den samkjøringsprosessen det Og jeg mener at det en bedre lesning enn at det skal legges på meg. Og så kan vi se på, ja, det en funksjon. Det ikke så lenge siden det var ledig en ny funksjon i skolen. Den heter rådgiver. Det jo en funksjon som skolen skal ha, som de ikke lyste ut. Hverken internt eller eksternt, men de plukket blant sine for å finne den som de mener på rett. Det det like en ser også, men problemet at jeg har ikke så selv mange å plukke til, for jeg kan plukke til meg selv, og det har jeg ikke kapasitet til. Og det har jeg prøvd, og det ser jeg at det ikke er rett for skolen. Så derfor mener jeg at dette en god løsning for skolen, både for skolen, det det for kommunen, og det det i forhold til det arbeidet vi skal gjøre. Og jeg skal selvsagt være her, for det handler om å følge opp arbeid her. Og skal ha plass, kontorplass ned her. Det anslaget 20%, det i samråd med hun som har hatt stillingen i dag, og så får du se hva behovet Men i utgangspunktet så er det ikke tenkt noe mer enn 20%. Så det her handler altså ikke om oppgaver som spredt ned på skolen, men det handler om oppgaver som spredt i administrasjon. Takk. Da får du replikk, Gunnar, i og med at du bruker av de her to normale innlegg på internettet. Ordfører, jeg vet ikke om det skal man rekne, men hvis du sier at det er urimelig, det var urimelig at stigningen gikk ned til 50%, fordi at det har vært i samarbeid med personalen da, den stillingen som var skolefaget ansvaret i Harsha. Jo, har vi 20%. Jeg kan ikke skjønne at dette skal lære seg noe som helst. Behovet var stort, sa du. Det ikke noe vi skal ta litt på, og så ender jeg så med en 20%-stilling. Når skolen viser tydelig at de har et skrittighetsbehov for støtte, så må det være mulig å kombinere en skolefaglig stilling med en til dem brøkstillingen som det var rektoren ha på budsjettet sin. Takk. Stilling, jeg synes da ikke det så godt alternativ. Men jeg presiserer opplæringsloven som sier at det skal være skolefaglig kompetanse i kommuneadministrasjon over skolenivået. Takk. I hengen på kommunestyret i stedet for å ta opp for det de faktisk mener og stemme når det går ned her. På saker som er helt kanskje utsatt når vi har vært til der, det skjønner jeg ikke. Men det eneste vi har er å flytte en gang lenger fram i tid og be om at vi blir utredet, så må vi gjøre det.